er fredag, og vi ønsker deg velkommen tilbake til oss. Nå er det bare et par dager igjen før den aller siste dagen I årets vinter-OL. Våre utøvere har jo tatt en god del bra medaljer, må vi si. Vi har vel 14 gull sist vi telte, og det mange som har vært imponert over innsatsen. Blant dem tidligere OL-vinner Petter Northug. Han kommer til oss etterpå sammen med Marius Schelbeck fra TV2-sporten. Og mens utøverne våre har konkurrert, så har de laget litt sånne gøye klipp, de to her hjemme. Og disse påfunnene vist ja, som rundt 600 000 ganger, tror jeg det på TikTok. Vi skal se et lite klipp. Heldigvis Petter like her, og han kommer hit sammen med Marius litt senere. Og så minner vi om at du alltid kan gå inn på TV2 Play dersom du har lyst til å se God morgen Norge igjen, eller noe annet gøy. I morgen så det finale I Melodi Grand Prix, noe våre gjester I sofaen gleder seg veldig til. Christian Ingebrigtsen, han skal delta for første gang som soloartist. Og ved hans side sitter pappa Stein, som har vært med på Melodi Grand Prix flere ganger. Velkommen begge to. Tusen takk. Eple faller ikke langt fra stammen si. Nei, det kan si. Ja. Du, Stein, aller først, altså, du slo jo igjennom I 1968. Ja. Og det var da med en låt som hadde titelen Langt hår. Ja. Litt av en titel. Ja, det var det. Det var en det litt mindre hår I dag, da. Men sånn det går, det. Det var en låt som var den første platen min, ja. Og det var Terje Mosnes som skrev teksten. Og så en som heter Tim Rice som har skrevet låta opprinnelig. Det var et lang gang, lenge siden liksom. Og det, den slo jo bra, ja. Den gjorde det. Ja, og så en annen låt som slo bra an. Det var egentlig uten sang, men at du plystret. Ja, det var veldig overraskende. Det skal jeg ikke si. Nei, det var egentlig B-siden på en singel. Som heter Cento Campane, en italiensk titelmelodien på en italiensk TV-serie som heter Il Segno del Comando, som betyr det magiske tegn, som gikk på TV I Norge I 1972. Og så skulle jeg synge da titelmelodien med på, som opptak da, med sang. Og så når jeg var ferdig med det, så kom produseren og sa at vi skal lage en instrumental versjon også. Og da måtte jeg plystre låta igjennom. Så det gjorde jeg, og den havna på B-siden. Men plata ble jo gitt ut I hele Europa og I Japan. Og der var det en kjempesuksess. Ja, det var stort det. så, og det var, jeg vet ikke, det var noen damer som hadde hørt dette, at jeg kunne plystre på japansk. Jeg ble jo imponert selv, da. Ja, det skjønner jeg. Og så det jo etter hvert da, I denne artistkarrieren, så kom jo etter hvert du inn I bildet, Christian. Du blir jo født, og jeg har skjønt at du har vært ganske mye med på dette her artistlivet. Husker du noe fra den gangen? Jeg gjør det, altså. Jeg husker ganske mye, faktisk. Og jeg husker den første turnéen jeg fikk være med på, jeg tror jeg var rundt 3 år. Og for det gjorde stert inntrykk da, for å sitte I bandbussen sammen med banden og sånn, og så fikk jeg lov til å sitte, jeg husker spesielt, jeg tror det var I Trondheim, at jeg satt bak trommesettet, og så fikk jeg liksom se ut da, på scenen og se pappa som ble frem og tilbake, og publikum, og da, det klart, da ble jo drømmen født. Nå det som pappa. Mm. Jeg husker den faktisk, jeg hadde ikke noen barnpikk av en bane, mora var ikke med på den turen, så var med bare meg da, og orkestet I og satt foran I orkesterbussen, der jeg kjørte bussen. Og I Trondheim så hadde jeg ikke noe barntid til passen, så jeg var med på jobb til langt på natt. Og da bar jeg en hjem da, på natta til hotellet der vi skulle bo, og ble stoppet av politi. Så jeg lurte på hva dette var for noe, så kom en unge mitt på natta, ikke sant? Men jeg så at det var meg, så var det greit. Ja, det noen fordeler å ha et kjent navn. Ja, da var det en fordel. Og som du sa, Christian, da ble jo drømmen født. Og I morgen så det en ny drøm som går I oppfyllelse. Du har jo vært med I Melodi Grand Prix mange ganger tidligere du også, men da som låtskriver. Men nå det altså som soloartist. Hvordan blir det? Det jo mye skummelere å stå der som artist selv, jeg må innrømme det. Men det veldig gøy, du får være med på mye, altså jeg har vært med, som du sier, som låtskriver mange, jeg var jo med å vinne med Ulrik Ebrand,
Langstorg på Tension for 2 år siden. Men da det liksom litt I kulissen, altså det selv om det kalles en låtskrivekonkurranse, så ikke låtskriven sånn veldig med på alt. Men nå får du hjelpen på andre, på godt og vondt da, for det kan, du står jo også veldig I det hvis det ikke går bra. Men det jeg tenker sånn om Melodi Grand Prix, at det er for det første det et av de få programmene på TV hvor artister får lov til å gjøre det de faktisk gjør. Altså, jeg kan, dette jo en sang jeg ville gitt ut som single likevel, det var en av låtene jeg jobbet med en ny platta med. Så hvis jeg skulle gitt ut en single og ikke vært med I Grand Prix, da, så måtte jeg dra på TV, og så måtte jeg ha god morgen og greie et av de programene, hvor du kan faktisk spille låta di. Faktisk et av de veldig få. Ellers så må du gjøre ting du ikke kan. Du må danse, eller bo på en annen gård for de 100 år tilbake I tid, eller du må lage mat, eller et eller annet du ikke kan. Så jeg synes det så fint, Melodi Grand Prix en plattform hvor du får lov til å vise frem det du faktisk kan, og det du gjør som deg selv. Og som du veldig dyktig, og så tenker jeg, som du nevner, liksom, du må enten danse eller ditten og datten, men når du sitter på en så stor scene som vi så klippt og her, bak et piano, som soloartist, kan det føles litt sånn naken, litt skjørt? Ja, akkurat sånn som jeg sitter på scenen, for jeg sitter og har bygd opp en sånn der plattform med et flygel oppå der. For jeg har jo likt Melodi Grand Prix siden jeg var liten. Og jeg elsker alt med sirkus og alt, at det så masse forskjellige typer låter og forskjellige numre med pyro og lange kjoler og glitter og glamour. Jeg synes det kjempegøy. Men så mine favorittsanger, det ofte de låtene som låter I sentrum, hvor det melodien som I sentrum. Så jeg ville at det skulle bare være meg og flygle. Men så ble jeg satt opp på en sånn pinnestall, og så sitter strykerne mine langt der nede. Så der føler jeg meg faktisk litt alene der oppe. Men det egentlig sånn fint, for jeg sitter oppe på en sky, det lagt sånn røyk rundt. Så jeg tenker at her sitter jeg oppe på en slags sånn, og betrakter min egen framføring fra litt ovenpå. Og det faktisk litt artig. Og det jo da faktisk premiere på musikkvideoen til låta I dag. Og denne låta, kan du ikke fortelle litt hva den handler om? Du, dette en låt som den heter Wonder of the World. Så det handler egentlig om at jeg har reist rundt verden. Og så har jeg fått sett noen av de mest fantastiske stedene som finnes. Men så har jeg alltid savnet noen å dele de øyeblikkene med. Og så jo også moralen I låten jo det at det jo ingen undre, uansett hvor mange flotte verdensundre man ser, så det ingen undre som større enn det å elske og bli elsket tilbake. Så, og så ble jeg forlova I fjor, så jeg har skrevet sangen til Martine. Mm. Det ikke flott? Og som du sa, så det verdenspremiere på musikkvideoen I dag, da. Så jeg veldig stolt av det, og den, jeg vet ikke om dere har et lite klipp fra den. Jeg tror vi I hvert fall, nei, jeg får beskjed på at vi dessverre ikke har det nå, men da går det I hvert fall an å få mulighet til å se den. Hvor den kan... Se den. Den legges ut nå på YouTube-kanalen min. Det jo, bare følg meg på sosiale medier, Kristian Ingrisen, så finner vi det. Da finner vi det. Wonder of the World, og så slippes I dag verdenspremiere på musikkvideo, så det også gøy. Da. Det jo mye som kan skje rundt en sånn deltakelse. Det blir mye, masse nye ting. Og det jo sånn masse festtime, det jo du også vant til. Hva tenker du nå om at Kristian, sønnen din, skal følge pappas fotspor og stå på Melodi Grand Prix-scena? Ja, og jo fra han var liten advart mot dette her, så egentlig har jo det. Men det virker at det nødte ikke, men når jeg tenker på Grand Prix, så var jeg liksom tilbake I tiden da. Så var jeg med første gang I 1969, så det begynner å bli utrolig mange år siden. Og var med ganske mange ganger, men da var liksom melodien som var I sentrum den gangen, komponister og tekstforfattere og sånt da. Men I dag så det mye mer stas og fiasko, etter å si det mye mer påkostet og kostymer og sånt da. Men da det jo kanskje litt sånn, for Kristian går jo da virkelig I motsatt retning da. Han, det jo veldig nøkternt, og du sa før vi gikk på her, Stein, at du veldig stolt til sønnen din. Det klart jeg. Det skulle bare mangle, om ikke jeg var stolt av det. Så nå har det alltid vært til å stole på, men har det. Jeg er veldig stolt av pappa, da jeg må si det. Og det jo veldig gøy at vi har det til felles, at pappa har også vært med å vinne Melodi Grand Prix. Han har sunget vinnerlåta, 2 ganger faktisk. Og jeg har vært med å skrive vinnerlåta, men vi har begge fortsatt til gode å representere Norge I Eurovision, så det det som håpet og drømmen nå da. Kanskje denne gangen, så får jeg lov til å være med nede I Torino og representere Norge da. For det jo det som som har vært drømmen helt siden jeg var liten, og jeg fikk se
Rolf Løvland hadde skrevet vinnerlåta til Bobby Socks. Det var det året jeg fikk lov til å være våken til å se hele Eurovision, lenge nok til å se ferdig. Og da ble drømmen født om at jeg skal representere Norge en dag som låtskriver. Og nå hadde det vært gøy å være artist da, det hadde vært fantastisk. Ja, virkelig. Før i tiden så var det gjerne to framføringer av samme låta, men med to forskjellige orkestre. Et stort orkester og et lite. Så den som sang med lite orkester ble aldri sendt. Nei. Men den som sang med stort orkester ble da sendt i stedet. Så det opplevde jeg to ganger da. Men det var veldig hyggelig uansett. Ja, og det de artistene som ble sendt var jo virkelig bra, synes nå jeg da. Og det er veldig fint å sitte og høre på dere to, både mimre og ha en felles drøm som vi får håpe går i oppfyllelse for begge to, at det går hele veien til Italia. Og masse, masse lykke til i morgen på Melodi Grand Prix, Christian. Og så er det altså verdenspremiere på musikkvideoen i dag. Ja.